Herren være vi tikkun. Og let nokon ødl bygge. Herra var god, himmelske fægir. Vær tøkkun der fire, at du av store nøy og miskuntøyne hever enda født okkun til livande vågnar fyrir oppreisen Jesu Krist fra deion. Og vær byon til, hjelp okkun vi heila i andatøynon at vi mer kjenna kraftina av oppreisen hansare, og samfella i ulujungun hansare, og få nøy til at liva ut til nutja levnaie, og såleis vinna fram til oppreisen tarra selo, og ena avgjok leina tjatt her, for elskuliga såntøyn Jesus Krist var han Herre, som vi tar livor og rævor og i einleika heilige andans, ein sannor god om altor og æver atlar. Og hetta heilige evangeliet skriver Matteus evangelister og i satta kapitlen versene 25 og ut, og leva det så i Jesu navn. Av Jesus søk sier tikkun sturi ikkje fyrir luive tikkara hva de skulle få at eta og hva de skulle få at drekka. Ei heldur fyrir lika med tikkara hva de skulle få at færre ui. Ikkje luive meir enn matren og lika med meir enn klægene? Hitje at himmelsens fuklun. Tar sjua ikkje ei heldur tar hesta og ber ei heldur saman i løvor, og himmelske fei tekkara føy teir. Tid ikkje mykje meira verder enn teir? Men hver tekkara kan via stora letja enn ælen at avsyne? Og hvor stor at de fyrir klævnen, djevet du kom færre om liljenar av marskjene, hvordan der vaksa, ikke der arbeida, ei heldur der spinna. Men jeg sier til kon, at ikke sjølver Salomon i atlar dordsøyne var skruttor ein så ein tarre. Men ta i no god såleis klægir græse som og i det stendur av marskjene, men i morgen vil blæk i ånden, man at det ikke mykje meira klæga tikkon, til fatrono. Tog eia tid, ikkje stor og sia, hva skulle vi få at eta, eller hva skulle vi få at drekka, eller hva skulle vi få at lede okkon ui. Tog at etter ötlun slukon søtja hettner menn. Tog at himmelske fei tekkara veit, at ikkon tarvast alt slukt. Men, søtja fyrst gos ryk, og rattvis i hans herre, så skal alt detta være tikkun kive omframt. Og let nokon jotta okkara kristne trygg og Jesu navne av nokte djevelen og atlar gjerningar hans og atlan etbor hans. Og trygg vi har gått feirin alvalta skapara himens og gjerar. Og av Jesus Krist, Guds einborna son var han Herra, som giten av heila og anta, boren i heim av Marie og Moi. Punstaver under Pontius og Pilatus. Krossfestor, deior og gjeravor. Nye færen til helger. Tria dagen stein opp fra deion. Færen til himmels. Sidan det vi høgre hånd, Guds fæger syns alvalda, hian han kjemur at døma livande og deg. Og heile han anta eina heilige allmenna kyrkjo. Samfella tara heilavo, fyrirgjøving syndana, oppreisen likamsens, og loiv om altor og æver. Skulle vi høyra Siciliano etter Pergolesi, for fløyte og gitar. Og vera at hei Marsta Torskilstøtter Johannesen av fløyte
og Alve Johansen av gitar, så vi nu skulle høyre. Gjør så vel. Nu får vi da synge Jólasolmen og i Betlehem og i Davidsstad.
Nøye være vittikken, og fri fra gode ferie varen, og Herren Jesus Kristus. Lad noen be. Gå god og ferie, takk for det at du sendte okkon fri til gjerrer. Takk Jesus at du erst fri rokkaren. Kom til nå nær okkon og gjev okkon ukka og trøst fra det her. Vær til okkon nær så vi kjenner det. Vent okkara eio til tøyn, så jeg sier at det ikke er jæreska som styr okkon, men to. Det er ikke færande så fytler okkon, men det er værande. Gjev okkon det som okkon er tørvra, og i tøynum navnet Jesus. Amen. Bjarskje var havna med vår, soner Mario Abramsen av Stronton og Jekvan Johannesen etla Jekvan Allea ur Kvalvøk. Elster var han av 5. Hine Nina og Asa, som boar i Gyftar nirre, og Torskjell og Jaun. Bjarskje og syskjen hans har vokset oppe i hianon, overst oppe ved Høyvuksveien. Etsta huset beint etter tarra var Veverstøyen. Etter kommuneskolen kom realskolen og så studentaskolen. Han får til Danmark å lese verskfrøye, var han vikarer av Klivraskola, skoleåret 71. Her Ritevukarskole eisne hørte til. Finnleik heian vi nærmengen, og da svimjing var av skronne, råi han dronskjenar i romfjøren innan strentor her hileren vær. Og i København lærte han til akademi verskfrøying. Som baden og unger fekst Bjarskje nekvi utrått. Han var gåur bæg i Finnleik badminton og flåbølte. Her han gjørtes førjamastare saman vi feleonsynen av studentaskolan og i Høydalen. Eisne var han gåur svimgjæren. Vekna skia måtte han letja Finnleiken fra seg, men nekvar gåur løte fikk han saman vi Torskjelle og i badminton. Skole og læring, fattlån og latt, nærmor og eldhoavur som han var. Lattast fall matematikken og tølen i hånden. Biskjushuser var han fra Batne og arbeidde han av Karlsberg men han les, eisne var han nottavakt av omkron Etlesheim. Etter lokna han lestor fikk Bjarskje sitt første starv som verskfrøyngur til Pil og Sønn av Bornholm. Og i 78 kommer Bjarskje så atter til å følge og får starv til landsverskfrøyngen. Her var han i 6 år. Så til Sev. Her var han 20 år langere, og i 26 år. Fra 45 til 2012. Et skifte var nesten limer i verskfrøynga, eller nevntene i verskfrøynga fellene. Bjarskje trivs der han starveie. Han var nesten vidt at gjøre veien mellom Sørva og Bø, og så veien fra Bø til Gassadalstunnelen. 13. desember i Fors giftest Bjarskje Gunn Krossdal Samvalsen. Om en av viko er det just 40 år, så igjen. Det finnes 2 bøtten, Elisabeth og Jakob Erik, som eier avvika visst troi og 2 bøtten. Hese våre godklumpane kjapanen, og ommene sjølvande.
Han spurte deg hvordan de må visste vi og hvordan tekst i skolan. Han ville vita nærre om det. Bjerske hei last hetta at være nærværende i løtene. Han elskar menneske, og visste han som gamla årtals eisen sier at mævor mans gaman. Han og Gunn var rom, og løttet det at det som skriften eisen anmenner okkon gesta bløttene. Syster Gunn, Jona, bo nukker år Tjattheimon ved Spekvaveien, og mammabatje Gunn Jørleif. Omma hennara, Elisabeth, var husfolk Tjattheimon i 25 år. Bjerske og veromman, kunne vi si, kom vel ut av døy, han var som ommesåner. Jon, yngste batjen, hever nu bo Tjattheimon i nøkker år. Og nøkker år høtte de Bjerske og Gunn prentvirke, som de høtte i kjattlarne og kjass her. Jørleif, mamma Bjerske Gunn var utbyggven prentare. Kreppa rakte og i 90 som vi minnast og valgte de at selja maskinene. Navnet av fyrtøkkene til en prenta. Bløyer var Bjerske, Løyt og Laten, Tålsamor og Vitovor. Løyka mot i øtlund. Gjør det ikke manna mun om det var høvor eller lavor. Frutjar og mal var talv og bridge. Kassamastar var han i bridgefellan og formøver et skift. Kanskje skulle vi køyre aksjemarskneien under Ahuamal hansara, til gongten av aksjemarskneien og i futjarheimen var som underhalt for han. Som sagt, lattast fall matematikken og tølen i hånden. Bøtten og svierbøtten og appabøttene settene visste hvordan vel han fylte vi og vi mørste det som hendte i futjarheimen. Bøttene lærte han å skilje roknestikken i skolan og settene til å sette bygg visste han til heimen tøtningen av kronen og øyren. Appa bøttene spurte han hvordan gjekkst og hun var ikke bare for bygden i fargen, men eisende tabellen og sa gikk tjatikken og i rokningene. Bjerske elskar i okkara vekra land. Han visste gosse vel konene domte av fiska i avon og vøttenen, så dette var godt høve til hånden eisende å komme ut. Jeg kom til 8 fjærer, var helt særligt og godt minne vi bate av fjørene. Hva nåtturene vi viker var orstagæren hansara. Selja setten i årene. Så kom anråren. Og i 2013 gjørtes han sjukur. Og hese senaste årene har vært mest av sjukur. Men jeg har ikke fyllt alt. Du bjerste troen at løyve sterskare enn degen, og ljøse sterskare enn mysk. Stor ikke. Jeg sier årene taler Jesus til sine læresvenner, og jeg sier år taler han til okkon. Til læresvenner hans har vært alle tøyer kjent til hetta at store. Det ligger ui okkon. Så store ikke for løyven. Hverse tæti skulle eta etla færre ui. Det var føringar kanskje gjørst og i tøyen tøyda stå av. Men om det ikke hetta vid stora fire som Jesus nevner hva vi skulle eta og færre ui,
så det sånn noe annet vi kunne stora fire. Og det noe som mennesker stora fire i det, så det løyvesynet. Jesus sier, sett tikkere anlitt av meg, hugsi opp etter, ikke bare ut etter. Sett ikke tikkere anlitt bare at det som mennesker kunne, men hva jeg kan. Så hittar at himmelsens fuglen. Tar sjå ikke, ei helder tar hesta, ber ei helder skjermande løver, og himmelske feir tikkere føyeteir. Ekla jo fuglen. Det er ikke ein fugler til som sturer. Tar færre glæger, synkjante, under gjerningssyn, og komma etter. Og så er det liljene, og tog valgte jeg da teksten i det. Så lyder er at tog som vekser, og i heianen, og i urstagærnen. Jesus teker liljene kjærlig fram i det. Han kjente blomstrene av navnet og trøyene, og nevner et som ødel visste hva det var. Og er ikke eneste okkara middelen vekrare enn bare ein lilje. Så da er god såleis føyer og klæger. Man han så ikke eisene kunne teka seg av okkon og i storan okkara. Hvor så hentan storanen er. Han kallar okkon vantrykven. Man han tar ikke mykje meira tid fatron. Han veit vel at han ligger ikke ui okkon, heldur ikke mer at trykva. Men at liva saman vi Jesus er at heva sett så ut alit og han styrker okkar alit at det ber. Du alit kjemer just av hesson at vera saman vi. Som badne for alit av foreldrene vi er vera saman vitt heimon og oppleva at det er rønt å være. Styrkest okkar alit av god. Vi har hugsa om god. Så i det sier han, har du tro på at hugsa om god, så hikk etter fuglen. Han sier du. Og liljene, ja, men tar skjøtja vi ikke, som er i her i det, men vi kunne jo umynda okkom det. Vi er nå færen omstidsta det. Myskre må vujtja, som solen kommer hakre av himmelen. Løyve kommer at vinna av deianon som er okkon og i natturene atla steir. Det visst. Så hugsi om natturene. Er i handan natturene og tikkun. Jesus er bjau over okkon til løvs. Og greva bakkan og nu om en løte for jeg vet at sies i årene til Jesus. Er oppreisningen og løyve. Han som tror han med skal liva om han så dør. Årsdaggæren vi spekva veien, boa fra løyve og vekurleika, det visste bjerst. Boa fra du gåa og du milda. Nå i sommar, mitt i koronatøy, vi har bjerst senaste fersøyna mittlen blåmenar. Hoa strøttor, så valgte han at lotteka og i bridgekappingsene og i sommar. Vil de ikke missa det. Og om vante var vekna smitt og han var innlagtor, så ville han være saman vid tikkum. Kvæta så enn kunne kosta seg. Tid, gunn. Elsebeth og Rekve og bødentikkara, Markus Helge, Anna Bjørsk og Jonas Rowe. Og Jakob Erik og Vivian. Og bødnene Gunnar og Jakob. Det tog du alt for han. Sommerleis tid, Jon og Torskjell.
Anso, Nina og Asa. Godt at hit boar kunne fylkja vi hesa løtene av strøymingene. Tid minnast gåar løter fra baden og Aron og setten i løyvenon. Eisne av Bornholm, her til vits av han. Og om at du fjerde at gløyma løtene har de sunket sammen. Og hver tykker hei sutt ljøfør. Og husene, eisne okkur uthus som han tekna i tikkun, det standa. Standa som værar om han vet du det, sier farvel. Meira enn gåa vit og skilhansara, meira enn evnene at spela bridge og telva, kjemur jæliga lindi hansara, blutne og milde, og faunande ætborur. Han var nærværande og i løtene. Som Elisabeth skriver til starsfølge og AB6, han var alltid, nastan alltid glæver. Og godsøer var han alltid jæligur, og valgte å suttja ta gåa og i mer og tær og ötlun hinnom. Hvis noen kjærningen mynte dere av at det einfalt og langst koma teg og vitt til gåa. Stor ikke, sier Jesus, men søkje god. Stor ikke, men søkje fyrst Guds rydtje, det som høyre hansara rydtje til, og rattvis i hansara, frels i hansara til. Så skal alt hetta som vi kunne store om, det vil være giv i okkom, det som okner tørver av. Vittikon, sier Jesus, og han for fralæresvennen, atlar det alt til veraldar enda. Vi takk og vi viring vilja vi hesson åren lysa fri i minne om Bjarska Johannesen. Lät nok om be. Takk Jesus for anmenning tøyna om ikke store. Men det gjør vi. Vi kjenner alt til det. Bjarske han var eisne ein okkare og visste vel hva det av være menneske. Vi der takkar vi fire til gleda og latta linte til å give noen. Og eisne til gode opplevingar og til gode minne som vi sitter etter vi i det. Gode Jesus, vær tja kone, bøtnen og verbøtnen og appabøtnen og syskjen og familien i atler og vinen og kjenningen. Starsfellon. Gjev du okkon øtlun til trøst, okkon tørver av. Vi har ikke latt vi at trykva, men vi suttja fuklen og om sommare i eisne av vare suttja vid blommenar. Vi suttja ta vekra. Hjelp okkon a suttja te og Jesu. Og gjev at her heiren fyrir alt det gode som vil giv i okkon. Takk fægir at du sendte okkon Jesus som løyve for kvant han som tror. Gjev okkon hesa trykv. Så lett jeg vid Bjarska og okkon ødl og tunna størske henter. Amen. Så skal jeg takka tikkun som møtt her og i Vesterkirken i det. Her det var sunt Bjarska heier og temmun avværende samkjenslo. Takk til starsfolket og fyra av landsjukhusen og tid av palliative delt, eller palliative tøyme AB6.
Takk for tykkere nærlagten i omsorgen. Så hjertelig takk eisne tid som vi lovføren tykkere gjør det løtna så særlige. Takk for Gustav Melander Spjæle og Marsta Torselstøtte Johannesen og Alve Johansen for spjæl og framførsle tykkere. Vi reisas nu og berane færa til kystna standa, så synes jeg vi så takta munnar hentur og under senaste ørende vil kystan båren ut. Vi reisast.